Hallo, jeg Lima Alfa 6, November Charlie Alfa. I denne videoen vil jeg vise noe flott jeg har laget her. Det en RX TX-switch, automatisk. Den switcher mellom sender og mottager. Så når vi har separat sender, som her, en Lafayette Starflight fra 1962, og en R390A, for å bruke de sammen, så trenger jeg en switch som switcher automatisk antennesignalet. Og den muter også lyden fra mottageren. Og den genererer også sidetone når jeg bruker telegrafi, så det skal vi se på. Ja, da skal jeg koble den opp. Dette antennekabelen. Kobles inn her. Det her senderens kabel. Det her mottagerens antennekabel. Lyd fra mottageren. Dette kabelen til lydforsterker. Ja, da jeg koblet opp ferdig. En, to, tre, hallo. One, two, three, four. Da skal jeg prøve å kalle opp. Her har vi oscillatoren som jeg har bygd til senderen. Lima Alfa 8, India Yankee. Dette Lima Alfa 6, November Charlie Alfa. Kan du lese meg, over? Ja, jeg leser deg, ja, styrke 9. Og audioen ikke av det beste, men grei å lese, over. Ja, jeg må ta at jeg skal gå litt ned på modulasjonen her. Ble det bedre der, over? Ja, da ble det litt bedre. Litt bedre. Ja, det er mottatt. Da sier jeg takk for praten, og dette ble veldig vellykket da. Så, eller 8 India Yankee, takk for praten, 7-3, hei hei. Da har jeg koblet opp en telegrafisender, CB-sender. Koblet antenna her inn på TX-porten, og jeg har R390A på RX-porten, og en dipol antenne her. Så har jeg lyden inn på lydinngangen, og den går videre til en forsterker. Skal vi demonstrere hvordan vi får medhør? Nå kan vi på sidetonen fra mottageren, så nå skal jeg stille inn riktig. Det er vel lysdioden.
Ja, dette er Lima Alfa 6, November Charlie Alfa. Kan du lese meg, over? Ja, det ikke mer enn akkurat at jeg klarer å lese deg der, over. Ja, det mottatt. Så navnet her er Helge, Helge, og QTH er Larvik. Ja, fint det, Helge, fra Larvik der. Hva er kålpen? Det var LA 6, November Charlie Alfa, har jeg det korrekt? Dette er Lima Alfa 6, November Charlie Alfa, ja. Det stemmer, over. Her ser vi blokkskjema, sender, mottager, her har vi antennereliet. Når vi sender ut en bærebølge, så vil en RF-detektor skru på reliet, og signalet vil gå ut til antenna. Samtidig så muter vi lyden fra mottageren. Og ved SSB, eller AM, så vil den stå på null. Ved CV så trenger vi litt sidetone fra mottageren, og da skrus den opp. Så får vi sidetone i høyttaleren når vi sender CV. Her har vi skjema. Her har vi TX-kontakten, og det er den, en tjukk kabel, 50 ohm, ned til reliet her. Her er antennekontakten. Her er RS-kontakten. Signalet gjordes når vi sender. Signalet tappes ut på TX-linja med en 5K6 motstand og en kondensator. Likerettes går inn her til en MOSFET som drar til reliene. Her er lysledd. Her har vi audio input. Her går inn til et relé. Her, så når vi lytter på mottageren, så går signalet rett igjennom. Når vi nøkler senderen, så går det via sidetonepott, så da får vi dempet lyden. Her er en ekstra utgang til nøkling av PA-trinn. Ja, jeg har en ekstra nøklingsinngang her for manuell nøkling. Den her. Her er for PA-trinn nøkling. Her ser vi potmeteret. Volt power input. Her er tappet signalet ut fra TX-linja via en 5K6 motstand via kondensator inn til likerettere her. Og videre til MOSFET, som opererer reliet.